I dette grunnkurset så ser vi på hva geografi består av, fordi det som man lærer på skolen i geografi kommer fra mange forskjellige fagfelt og vitenskaper. Først og fremst så er det noe som heter fysisk geografi, som igjen består av flere vitenskaper som blir sortert sammen der, for eksempel geomorfologi, som er studie av formingen av jordens landformer, og det er noe som også kan overlappe med geologi, som jeg kommer inn på senere. Hydrologi, som er studie av vannet på jordens landområder og dets prosesser, som for eksempel vannsyklusen eller vannets kretsløp, som vi ser et bilde av her. Mens oseanografi, derimot, det er studie ikke bare av vann, men av havet, havene. Glasiologi, det er studie av isbreer. Meteorologi, det er studiet av atmosfæren, og selvfølgelig veldig kjent fra værmeldinga, da, så man studerer været. Klimatologi, det er studiet av klimaet, som er selvfølgelig noe annet enn været. Så dette er de vitenskapene som inngår som fysisk geografi, som selvfølgelig er en del av skolefaget geografi. Men i tillegg til disse så har man flere fagdisipliner som hører hjemme under samfunnsgeografi. Og samfunnsgeografi, det er jo faktisk en samfunnsvitenskap og ikke en naturvitenskap sånn som disse her. Men i hvert fall, innenfor samfunnsgeografi så har man befolkningsgeografi, som er studie av befolkningers sammensetning, og det overlapper med demografi, som også er vel en samfunnsvitenskap. Økonomisk geografi studerer fordeling og lokalisering av økonomisk aktivitet. Politisk geografi studerer ting som makt og politikk i sammenheng med geografisk rom. Og bygeografi studerer altså byer og byregioner, selvfølgelig. Utviklingsgeografi studerer utviklingsprosesser i fattige land, gjerne. Og miljøgeografi, som studerer miljøproblemer og bærekraftig utvikling, og den tematikken der. Så dette er samfunnsgeografi, og jeg kommer altså i tillegg til fysisk geografi. Men foruten geografi, så er det jo også geologi som inngår i skolefag geografi, og her er det altså en del overlapp med fysisk geografi og geologi, som for øvrig også går inn under det større navnet geovitenskap, og er altså naturvitenskaper. Geologi kan defineres som studie av jordens oppbygging og forandring, men det er altså flere geologiske fagfelt, som for eksempel petrologi, som er studie av bergarter, mineralogi, som er studie av mineraler, som er det som bergarter består av for øvrig, petroleumsgeologi, som er studie av olje og gass, stratigrafi, det er studie av bergarters lagdeling, som man for eksempel ser veldig tydelig her fra Grand Canyon, den lagdelingen der. Platetektonikk, som er studie av platedrift, dette med disse jordskorpeplatene da, som beveger på seg. Vulkanologi, som er studie av vulkaner. Og seismologi, som er studie av jordskjelv. Så dette er geologiske fagfelt som også finner sin plass i skolefaget geografi. Og for moro skyld så kan jeg nevne noen andre geovitenskaper som ikke er veldig fremtredende i geografifaget på skolen. Der har man jordbunnslære, eller pedologi, som det faktisk heter egentlig. Det er studie av jord, soil science kalles det på engelsk. Paleontologi, som er studie av forhistoriske dyr og planter. Geofysikk, som er studie av jordens fysikk, og det vil si for eksempel jordens magnetfelt eller dens tyngdekraft. Kartografi, som er vitenskapen bak det å lage kart. Og geodesi, som var noe som var nytt for meg, det er vitenskapen bak måling av jordens form og størrelse, og bruker ting som landmåling og GPS. Så kort oppsummert da, dette skolefaget geografi som man har. Geografifaget henter kunnskap fra flere disipliner, eller vitenskaper, fagfelt. Og man har fysisk geografi, som består av flere disipliner som går inn under geovitenskap, som er en naturvitenskap. Vi husker for eksempel studiet av vann og havene, vær, også jordens landformer.
Samfunnsgeografi med sine underdisipliner er en samfunnsvitenskap, og her var studiet av for eksempel økonomi og byer og utvikling og politikk i sammenheng med geografi selvfølgelig. Geologi med sine underdisipliner er relevant i faget, selv om det kanskje går utenom geografi, altså studiet av bergarter og mineraler og platetektonikk og vulkaner og jordskjelv. Det hører ikke helt hjemme i geografi, men i skolefaget geografi så gjør det det. Og i tillegg så er kartografi relevant, at man lærer litt om kartprojeksjoner for eksempel. Ja, tusen takk for at du fulgte med.